Like før hun døde bestemte Wenche Foss hvem som skulle få hennes ærespris i år. Ja, hun var ikke i tvil. Den skulle gå til en venn og kollega. Det er jo kjempeforskjell. Skal du på jobb i dag? Ikke det jeg vet om. Nei, det er også ferietid. Ja, det har jeg vært ære for. Ja, jeg har ikke begynt å gå sånn til daglig enda. Vi er ikke så stygge i tøy vi andre heller. Venner og kollegaer møtte fram for å hylle ham i dag. Det var Wenche Foss selv som like før hun døde bestemte at Rolf Wesenlund skulle få årets ærespris. Wenche Foss' enkle begrunnelse for å tildele Rolf Wesenlund æresprisen var at verden er full av alvor og dramatikk. Og hver gang noen får oss til å le, så blir livet litt lettere å leve. Skal vi begynne med sukker på cornflakes nå? Marve Fleksnes var favoritten til Wenche Foss og hele det norske folk. Behøver ikke å bli så irritert på meg, jeg har vel ikke skrivet det der? Nei, men det er så dumt skrivet at det kunne du rett ha gjort. Kan si ei krone per år. De var gode kollegaer. 39 har hørt han, sleng på et par tider til, jeg bør sånn. Men også nære venner. Får jeg alt sammen? Flott! I dag var det Wenche og deira minner han ville snakke om. Men det var et eventyr å ha henne så nær at man møtte henne med fellesskapets tegn her. Hallo, og sånn, er du der og sånn, ja. Den vil jeg leve lenge med, så jeg bare sier velsigne henne og takk for at jeg fikk den jeg fikk. Hjertelig takk. Da vil jeg benytte om Lundgren og si gledelig nyttår, så slipp å gå god jul. Så er det gjort. Ja, Rolf Wesenlund deler denne æresprisen med studenten Jonas Borgrevink, som har bygget opp nettstedet My Good Act.